Isat er navnet på min Aja, eller min bestefar. Denne joiken er hans. Og vi hadde jo lyst til å ha en joik med på albumet, og denne valgte vi vel egentlig på hyttetur i mai. Begynte jeg og joika, og du spiller til. Og vips. Så var det en låt. Du skrev deg helt ut av historien. Ja, du har jo slitt ganske mye med den egentlig. Ja. Prøv å lage en låt ut av en egentlig ganske kort joik da. Til en tre-fire minutter lang. Joiken stopper aldri. Nei, det synes vi fikk det til slutt. Det ble en epic låt og en skikkelig pangstart på albumet.